Selvtillit troen du har på at du kan få til noe. Har du gjort det bra I matte tidligere og klart mange regnestykker, har du troen på at du kan klare andre matteoppgaver. Men så kan kanskje høyde opp I gymmen være utfordrende. Første gang du skal hoppe over en list som litt høyere enn du tror mulig, gjør deg usikker på om du klarer det og hvordan det skal gå. Selvtillit kan variere ut fra hvilke utfordringer du møter. Personer med selvtillit tror på seg selv. Denne troen har de fått gjennom mestring. Personer som setter seg realistiske mål og samtidig greier å satse fullt på å nå målene, de som får gode resultater på lang sikt. Som igjen gir bedre selvtillit. Vi blander ofte selvtillit, selvfølelse og selvbilde, men dette forskjellige ting. Du kan ha høy selvtillit, målt ut fra noe du får til og god på, men samtidig ha dårlig selvfølelse fordi du ikke fornøyd med deg selv. Du kan for eksempel ha høy selvtillit på fotballbanen når du skårer mange mål, men samtidig ha dårlig selvfølelse fordi du føler deg ensom og tror at ingen vil være med deg etter trening. Vi kan si at selvfølelse det du føler om deg selv. Den sier noe om hvor verdifull du mener at du og hvor mye du tror det betyr for andre. Selvfølelsen påvirkes og endres hele livet. Selvfølelse det bra å ha I store mengder. Det også bra å ha mye selvtillit når den står godt I forhold til evner, utfordringer og realistiske mål. Og hvis du ønsker deg mer selvtillit og bedre selvfølelse, dette noe du kan påvirke. Følelser som misunnelse, skam og skyld kan være ødeleggende. Prøv å finne ut hvilke situasjoner som skaper disse følelsene. Snakk med noen om følelsene dine hvis de blir voldsomme og plager deg. Hvis du forstår følelsene dine, det lettere å tenke på mer hjelpsomme måter. Du kan bygge selvtillit og selvfølelse ved å være ærlig med deg selv og andre. Ved å gjøre så godt du kan, og stole på at ditt beste godt nok. Og ved å sette deg oppnåelige mål og rose deg for det du får til. En god selvfølelse kan også styrkes ved å bety noe for andre. Ta vare på vennene dine, og vis at du unner dem å få til ting, så vil de vise det tilbake.